Så ble det avslørt her at dere skal tilbake på skolebenken. Hva er det for noe? Nei, du vet at vi har jo begge to på en måte hoppet ut av studiene våre på Baradue. Så det vi skal gjøre nå til høsten, da, eller som på en måte er egentlig litt tilfeldig også, er at vi skal begynne sammen da, på skolen. Så vi kommer nok til å være de guttene som sitter bakerst i klassen med caps og tigger tiggis. Nei, ja. Men vi skal i hvert fall kose oss da, på skolen. Jeg gleder meg. Jeg vil jo ha det der på papiret at jeg er bachelor. Så jeg har da på papiret at jeg er pedagog og at jeg er feminist. Og ikke det at det åpner så mye flere dører for meg, men det er akkurat de der fagene som man trenger. Det er så mange artister som bare går på output, som blir kjente, og så tror de at de bare kan gi og gi og gi og gi. Men etter hvert så blir det kjedelig hvis man ikke har litt input også, og tar inn over seg, og tar til seg ting. Og det er det bare at du er veldig bra for, og det er det som er viktig for meg nå. Og ikke nødvendigvis bable helt litt sånn som jeg gjør nå, men også lytte, ikke sant? Og på Baradue er det en fantastisk bra for flest. Det er ikke måte på. Så jeg... Hvis at jeg får mye tid med Didrik. Didriksen, det er bra. Det blir litt sånn uvant å gå fra tilstrengelse som det her til å sitte på skolebenken igjen, altså vil dere kreve mer på en måte da? Jeg tror det kommer til å bli veldig godt egentlig, å komme litt tilbake, og jeg får jo lov til å holde på med dette her i tillegg, så det blir jo en slags semi, holdt jeg på å si, skolegang, sammen med at jeg får lov til å gjøre konserter og sånt, så jeg tror ikke det blir noe sånn kjempeovergang, men kanskje greit å komme tilbake til litt rutiner og sånt.